Og dette er trommeslaget min, Caper. Hallo! Vi drev bare og øvde på en ny sang, men vi er klare for en pause. Og et spørsmål. Hvordan får man en skunk til å slutte å lukte? Hold for nesen hennes! Ah, å le er det beste vi vet. Vi er også veldig glad i gaver. Veldig morsomt, Caper. Men fra spøk til alvor. Vi gjør mange forskjellige ting. Faktisk så elsker vi å reise. Ser dere? Her er vi på stranden. Det er et tullebilde. Håper dere liker lukten av parfymen vår. Den slår luften ut av deg, hæ? Og husk på, klem hardere, smil større og le høyere!